biten av oss, så får vi ned planten, vinner vi runder. Sånn nå, Mette. Ta over hele av smoke ut driten, og så rusher vi, pusher vi alle sammen, så tar vi og vinner runder. Er ikke smoke, men jeg har flash. Ta smoke i quad, eller? Ja, så tar jeg en annen smoke og car. Vi bare, ja, skal vi rushe ut, eller? Ja, vi pusher ut. Smoker, og så pusher vi ut. Ja, da kan jeg smoke. Åh, oh, herregud! Flasher ut. Ok, let's go. Ingen var så bak. En high up. Ha, ah, Hauge. Planter. Planter og sander. En highway? Play safe, play safe. Åh! Fuck yeah! Bil. Hitta 27. Play safe, play safe. Nice. Ah, jeg skulle ha den 4 kills. Oh! Fuck yeah! Andre gang her.